No, hey, stop. Hey, you heard anything? No, Anders, ma sa tutto? Det finnes mange vitenskapelige teorier om negativ energi. Så det var kjørt en øks i den radioen. Jeg tror ikke dere skjønner hvor langt unna alt det. Hvem ser du styr på hva du lever når du bare skjønner? Svar meg, din heks! Jeg vet hva du har gjort!